I dag skal vi lage friterte kyllingvinger med hvitløk, chili og fiskesaus. Og så ved siden av så skal vi ha bok choy sammen med en hvitløk og østerssaus. Show you how to whip up some Vietnamese cuisine from the streets to the kitchen. Let's make it obscene. Welcome to Chef D's cooking show, yeah. Where we chop it up and let the flavors flow. Lock it, stir it, spice it up nice. It's about to be a real culinary delight. Get ready to taste, get ready to savor. Chef D's cooking, no one can take the flavor. Det første du vil gjøre er å salte kyllingvingene dine, men før du salter så er det greit å fjerne overflødig væske med en ren hånd, en uren. Så salter vi rikelig og masserer den kyllingen. Ta med kyllingen og legger det i kjøleskapet i 30 minutter. Ta en liten bolle og kjøkkenvekta di og dryss inn 150 gram med maisstivelse. Og så tar du et par gode klyper med salt og rører i. Kyllingvingene skal kastes i maismelet. Dette er for å gi det et tynt, crispy lag etterpå når vi friterer. Mens kyllingen ligger i kjøleskapet, så kan vi begynne å preppe de andre ingrediensene imens. Det første vi prepper er chilien og hvitløken vår. Her har jeg to thai-chilier og et ganske stort fedd med hvitløk. Først av alt så fjerner vi toppen på chilien. Så deler du chilien på midten, for det vi skal gjøre er at vi skal fjerne frøene sånn at det ikke blir alt for spicy. Og det er også en del spice som ligger i det hvite. Jeg pleier å bare ta kniven min og skrape ut frøene. Det vi vil er at vi skal ha finhakka biter med chili som er på hver eneste krok av vingene. Ta et hvitløksfedd eller en kvart kinesisk hvitløk og skjær så tynne skiver du klarer. Resten av hvitløken skal finhakkes. Instant mince. Det som er interessant med hvitløk. Hvitløk har den evnen at jo mer du prosesserer den, jo mer smak får du. Så hvis du ikke er så fan av hvitløksmak, så kan du bare knuse den kjapt en gang. Men jeg elsker hvitløk, så jeg finhakker den. Og det som skjer er at hver gang du kutter den, så frigjøres et stoff som heter allicin inni hvitløken, som gir den den smaken som vi er vant til. Kutt av bunnen på alle bok choy-buntene dine. Så skreller du av hvert enkelt blad helt inn til kjernen. Etter du har skrellet alle bladene og lagt i en sil, skyll over med rennende kaldt vann. Og så får du en liten søt en på slutten. Ok, folkens. Før vi begynner å fritere, så er det veldig viktig med noen forhåndsregler. Under meg så har jeg et lokk, et fuktig håndkle. Dette er i tilfelle det skulle oppstå en brann, så legger du den fuktige kluten over gryta, og så legger du lokket over for å drepe flammen. Ikke hell vann i en oljebrann. Nå som dødsvarseren er ferdig, så kan vi endelig finne fram utstyret for å begynne å fritere. Her har jeg en spidersil, og så har jeg også et baketermometer. Termometeret fester du i kanten av kjelen din. Og når vi friterer nå, så er det viktig at du ikke fyller kjelen, eller gryta, eller hva du friterer i, mer enn halvveis. Skulle det boble og renne over, så er det veldig mye større sjanse for en oljebrann. Skru på varmen. Vi ønsker å komme opp i ca. 170 grader. Mens oljen varmer seg opp, legg omtrent 5-7 kyllingvinger opp i bollen med maismel. Husk å skylle fingrene etter å ha tatt på rå kylling. Vend om på kyllingvingene sånn at det ikke er noen nakne flekker uten maismel på seg. For å sjekke at oljen din er varm nok, når du ikke har et steketermometer eller baketermometer, så kan du bruke tre redskaper og putte den ned i oljen. Hvis det bobler rundt redskapene dine, så er oljen varm nok til å fritere. Når oljen er varm nok, legg opp i kyllingvingene en og en av gangen, mens du passer på å slippe vingene vekk fra deg selv. På denne måten så vil ikke oljen sprute mot deg når du legger vingene nedi. Kyllingvingene skal friteres på 175 grader i 10-12 minutter. Pass på å ikke putte for mange vinger nedi kjelen på en gang. Da vil temperaturen på oljen synke, og du får ikke crispy vinger. Sett de til side på et bakebrett med tørkepapir når du er ferdig, og friter neste runde. Vi kommer til å fritere mye vinger, og i flere runder. Imens vingene friterer i bakgrunnen, så kan vi forberede bok choy. I dampkruer, linjet opp med bakepapir, legger jeg en håndfull med bok choy inn av gangen. De skal dampes i ett minutt, og ikke noe mer.
Etter de ferdige å dampe, legg de i en stor bolle og sett det til side. Når du er på nest siste runde med fritering av vinger, start å forberede sausen til bok choy. I en forvarmet kasserolle, dryss inn 5 ml solsikkeolje eller inn hvitløken, men pass på varmen. Vi skal ikke steke hvitløken, bare vekke aromaen. Du ønsker altså ikke noe farge på hvitløken. Hell inn fiskesaus, vann og østerskjell. Bland ut en skvett med vann oppi maismelet ditt, før du heller dette inn i kasserollen. Sausen kommer til å tykne ganske raskt. Ta sausen av varmen og dryss opp i MSG og svart pepper. Konsistensen på sausen skal være tykt flytende, men ikke vannete. Hell sausen over bok choyen og bruk hendene dine til å blande inn for å dekke godt med saus på alle bladene. Og hvis du tenker, han tar på maten med hendene, så er jeg oppriktig bekymret for hygienen din. Visste du at det går an å vaske hendene dine? Mens den siste runden med vinger ligger i kjelen og bader i glovarm olje, så klargjør vi sausen til vingene. I en kasserolle forvarmet på høy varme, tilsett 5 ml solsikkeolje, hvitløken og den fineste chilien, i tillegg til en klype salt, en klype MSG, en kvart spiseskje pepper og 20 gram brunt sukker. Her er det viktig å jobbe raskt. Pass på å ikke steke noe særlig farge på hvitløken. Bland vannet og maisenaen for å lage en fortykningsvæske, mens kjelen fremdeles står på høy varme og sukkeret begynner å smelte. Tilsett fortykningsvæsken og skru varmen ned til lav før du begynner å røre om. Hvis sausen blir for tykk, tilsett litt og litt vann og rør om mens du har kasserollen på lav varme. Sausen til vingene skal være hakket tykkere enn sausen til bok choy, altså tyktflytende. Viskøs, om du vil. Hell inn fiskesausen etter du har tatt sausen av varmen. Smak på sausen og sjekk for salt og pepper. Tilsett en liten skvett eddik helt til slutt for å balansere smakene. Så heller du sausen over vingene i en stor skål, kaster det rundt eller blander det med en slikkepott eller hva annet du kan blande med. Server på en tallerken eller fra skålen. Hvem er jeg til å bestemme hva du skal gjøre? Her har vi nydelig dampet bok choy i øster- og hvitløksaus. Friterte vinger i en fiskesaus med chili og hvitløk. Bok choyen holder seg crispy, crunchy. Fargen er nydelig å se på. Østersausen og fiskesausen gir en nydelig smaksdybde. Og hvitløken bare gir den en gass, bro! Damn! Ok. Overraskende crunchy, selv om de har blitt kastet i sausen. Bare for å vise dere hvor crispy de vingene her er. Fiskesausen gir en helt syk umami. Chilien merkes, men det er ikke så spicy. Litt heat. Til neste gang.